baby. You're blind from the facts. Oh, you are, because you're watching that garbage. Okay, do you want to see some mixing, Oslo? Jeg har lyst til å presentere dommerpanelet for dere. Og vi har bare på sporting å gjøre igjen. Som klart, vi har forandret litt på reglene i år. Og vinneren her i kveld, han reiser til London. Vil dere høre litt mixing? Ned fra nord, fra Bodø, ta vel imot Terje! Ha ha ha!